Hei, i denne videoen skal jeg vise dere hvordan dere lager betatøyler på en enkel måte med klips. Dere kan velge andre klips selvfølgelig, men jeg skal bruke disse i rustfritt stål som heter Snaphooks. Da begynner jeg med å finne frem kniven. Dere kan bruke saksen også, men det første jeg skal gjøre det er å passe på at jeg har jevn kant. Det er ingenting som stikker ut eller ikke ser skikkelig ut. Da tar jeg litt ut på kanten her. Sånn, det var bedre. Og så fjerner jeg litt av hjørnet hver side. Så ser det best mulig ut. Nå har jeg gjort det. Så tar jeg lighteren, pass på god lufting. Det er kjempeviktig, for butanen den avgir giftige gasser. De er ikke bra å puste inn. Sånn. Nå har jeg bare smeltet webbingen inni. Da kan vi begynne å måle opp. Ta linjalen. Jeg har min måte å gjøre dette på, men egentlig så er det ett punkt på 1 cm, og så er det ett punkt på 9 cm. Jeg har likt å bare sette den på 10 cm, for denne enden den skal være inne på 10 cm når den brettes. Og da merker jeg av 1 cm her, og 9 cm her. Nå har jeg gjort det, og sørger for at krysset er i midten. Så kan du bruke hulltang med giring. Det er denne ekstra delen her. Hulltang uten giring, da vil du få veldig store problemer med å klare å stanse ut hullet. Biotan er utrolig seig å jobbe med. Jeg skal ikke bruke hulltangen, for jeg har en håndpresse. Den ser sånn ut. Den sparer meg for mye arbeid. I hvert fall så mange hull som jeg skal lage. Nå bruker jeg en pappbit under da. Så sparer jeg håndpressen litt. Det var en. Det var de to første. Og så trenger vi to til. Da tar vi utgangspunktet i de hullene som vi allerede har laget. Og så måler vi 1,5 cm fra kanten av det hullet. Og det blir her. Vi gjør vel det samme her også. 1,5 cm. På kanten. Der. Frem med pressen igjen. Da har vi 4 hull. Det er alt vi trenger. Hvis det er noen skjevheter, sånn som her ser jeg at det hullet der, det har havnet litt lengre opp enn dette. Så det kan kanskje være at det ikke stemmer helt, men det kan vi justere på. Så vi prøver å se. Dette er jo den første enden, så det er ikke så nøye
og passe på hvilken vei det havner annet enn kroken. Den selve kroken skal utover. Ja, og så hvis det er frynsete, veldig frynsete i hullet her, så kan du ta lighteren, så vidt være borti, så fjerner den frynsene. Det er alt som skal til. Sånn. Vi sjekker om dette stemmer. Det gjorde det. Hvis det ikke hadde stemt, så kunne jeg laget hullet litt større på ene siden en av disse, for at det skulle passe bedre. Det jeg gjør da, nå har jeg sjekket at det stemmer, tar jeg Loctite, skruesikring. Det ble litt mye. Det kan godt være at vi må tørke av litt etterpå. Vi finner skrutrekkeren. Så her tyter limet ut, da tørker vi det vekk. På lyse materialer, altså vi tar den i lys farge, der bør du være veldig forsiktig med å ikke ta for mye lim, for den kan sette farge. Kommer vi til. Så tørker vi av litt mer lim rundt kantene. Sånn. Da er vi ferdig med ene enden. Så kommer en viktig del. Dette er nå oversiden. Utsiden også. Så følger vi den oversiden bort til andre enden. Der. Så snur vi av. Nå er dette opp. Det vil si at denne siden skal vende ned. Og da bare merker jeg det med en gang her. Nå lager jeg en liten prikk der, så vet dere at det er undersiden. Skal vi se, her, nå har jeg malt, her er 10 cm. 1 og 9. Så tar jeg kniven, er det noen justeringer her? Det så egentlig ganske grei ut, bare ta av hjørnet litt. Runder litt av. Og så lighter den på, kjapt. Sånn. Nå skal vi lage disse hullene. Så ett til. Der.
Så måler vi en gang til. Måler fra kanten, 1,5 cm. Og her også, 1,5 cm. Finner midten. Hvis du synes det er veldig vanskelig, så kan du selvfølgelig ta linealen. Finne midten med den. Den er 1,5 cm. Eller egentlig 16 mm da. Skal vi se. Frem med pressen igjen. Så sjekker vi. Er det noe frynsete? Disse så egentlig veldig grei ut. Så. Nå vet jeg at dette er innsiden, for nå har vi laget et bittelite merke der. Men det er alltid lurt å dobbeltsjekke selvfølgelig. I hvert fall når dere skal bruke Loctite, for da får du ikke opp de skruene hvis du venter 5 minutter. Sånn, gjør vi det samme som i sted. Snur den der skruvene ut. Sjekker om det passer. Det gjorde det. Kom det litt mye igjen her, synes jeg. Der. Hvis det er vanskelig å få skrudd den i, så pleier jeg å holde den på denne måten her. Sånn. Vi lager tøylene ferdig. Enkelt og greit. Takk for at du så på.